God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag står jeg tilbake med Stip på kanal. Og de må selvfølgelig komme med en ny DLC, en liten tilleggspakke som heter da Extreme, som vi skal ta da og prøve ut i dag. Så akkurat nå, kompis, så er vi inn i Stip, inn i Stip-verdenen. Og her ser dere da at jeg har på meg en form for en wingsuit. Dette er egentlig ikke wingsuit, vet du. Men hva er i svarteste er dette her? Jo, dette er en rocket wingsuit. Og er den her feit, så er det altså fy flate, se på den her. Hva skal jeg si? Altså, hallo, vi har en rocket suit liksom, vi færre lufta. Vi storkoser oss i bluffet her nå, altså. Skal vi se her nå, her kan vi så oppdage ting også. Så alt har jo blitt mye mer enklere for oss å komme oss fram og tilbake. Og skal vi tilbake igjen, for eksempel, finner vi en frekk liten drop point. Så bare rett og slett, så bare lander vi her. Og da har vi åpnet en ny drop point. Hvor fett er det ikke? Vi kan jo hoppe uansett hvor nå. Skal vi se her nå. Hvis vi tar og bruker den igjen nå, skal vi se om vi skjemmer oss opp i lufta herifra da. Ja, selvfølgelig gjør vi det. Så tar vi bussen, og så kjører vi knellet på rett opp i været, og så kan vi ta og dra hvor enn vi lyst. You are close enough to unlock a drop zone. Ja, men det er jo ganske spennende da. Det har, jeg vet ikke om det har kommet ut noen utfordringer, hva du kan gjøre med det her. Det her er også en ekstrem pakke, som jeg tok og kjøpt i går. Og ikke her, ikke her, ikke her, og her er masse stein, eller hva enn det er i strada faktisk. Daven, det var ikke bare noe lekelig til det her, altså. Det her var mye sten. Steke. New point of interest, hva det stod. Det stod sikkert det. Nå ble jeg i hvert fall en top explorer for å se sånn, ass. Steke, det er ikke måte på heller. Her, ja. Her er vi enda en drop point på toppen av fjellet. Skal vi se, bare lande her vi. Oi. Vi bare lande her vi. Ja da, selvfølgelig. Hjelp på toppen her. Og så, når vi er på toppen, så kan vi bare ta og... Rett og slett bare å kjøre nedover, da. Kan vi ta og gjøre. Skal vi se, skal vi ta og kjøre nedover her, eller nedover her? Vet du, skal vi ta og prøve å kjøre nedover, eller? Vi skal ta og prøve det. For oss noen som er base jump og speed riding. Speed riding kan jeg ta og prøve noe, faktisk. Det er tydeligvis, da går det utrolig fort. Mindre hvis jeg hopper noe sånn. Ok. Den her skjønner jeg så mye av. Kan jeg ta triks? Det kan jeg sikkert også. Men den er grei. Ok, vi prøver den her. Kan her helt F4, det er litt usikker på. For å komme i first person. Det gjør vi der, vet du. Ok, og det her skal liksom gå superfort det her da. Ja da, det gjør det. Det går jo fort. Å, fysj, det ikke. Åh, nei. Ja, fysj, det ikke. Jeg skulle jo bare ned her, men i alle dager. Så morsomt. Så utrolig artig. Stedet morsomt. Herregud. Jeg skulle jo egentlig bare oppi... Jeg skulle jo egentlig bare nedover, men denne speedridingen her, den tok meg jo oppi lufta. Å, fysj, det ikke rasteflatta. Det var noe sikkert det her da. Ok, men ja, men da ser vi i alle fall, da kommer vi oss ned. Det er jo, hva skal jeg si, det er jo kjempebra. Da kommer vi oss ned i dag også. Ready for landing, hold shift. Nei, jeg skal ikke lande nå, nei, det skal jeg ikke. Jeg skal ned over her, jeg skal ned i bakken her da nå. Skal lande borti her kanskje da. Det tok veldig lang tid å lande der greia her da. Det tok det så absolutt. Det var ikke noe sløver i det her, nei. Målstrek kan vel ta og si, ja, nå skal vi klare å holde i, og så skal vi ta landen. Sånn. Der, og så er vi tilbake igjen. Hvis vi stopper her, nå velger jeg... Stopper her da. Da vil jeg velge ski i stedet for, så er vi tilbake til bilen. Åh, den er så fett. Jeg lurer på om jeg kan skifte bilen. Lurer jeg på... Clothes-shoppen. Kanskje jeg kan gjøre det. Tenk for først å ta og se på etterpå. Men, skal vi da komme oss nedover her nå, for nå har vi vært helt opp lufta. Det var utrolig stille. Skal vi ta og teste dere base-jumpen nå. Skal vi ta og teste det etterpå. Åh, skal vi se her nå. Nå er det ganske tidlig på morgenen for meg. Klokka er 9. Det er veldig, veldig tidlig for meg også. Jeg må vel ha en liten dose med kaffe snart nå. Men skal vi se hva er på slutten her nå. Her har vi en medium av veteranslag. Åh, herregud, Jesus Kristus på det hellige korset i ruset. Jeg må fyrsteke. Ok, Golden Glacier. Ja, det er et utfordring her. Hva du kan bidra med, skal du si. Anna kompis, jeg vet ikke, ass. Score to beat. Medium, da står det noen liten spiller også. Hallo, kompis! Hallo! Er du støkk, eller? Skal du inn i veggen, kanskje, du? Ta og sjekke ut med denne basejumpen, men jeg skal ta og sjekke ut clothes først. Skal vi se her nå, hva finner vi da? Customize. Vi har den her, selvfølgelig. Tickets, helikopter-tickets, skal vi ta... Har vi helikopter-tickets? Hva gjør helikopter-tickets, da? Ja, ja, men det gjør litt fett, da. Costumes, vi har kostymer også. Her har vi dem, vi har dem, den som vi har brukt. Aha, vi har vinterfesten, men her vil være en banan. Nei, vi har dinosauren. Så jeg har rett i så jævlig morsomt. Skal vi se hvor mye penger har vi egentlig? 63.000. Ok, her er 52. Vi kan kjøpe en da. Den har vi skjeen. Blue neon. Blue glow.
Ubisoft-klubb. Men her var det en giraff og greier, så tydelig. Super Swiss, det var litt nice da. Super British. Penguin-kostyme. Nei, det er så morsomt der. Ok, men en av noe som heter base da. Today's suggestion. Vi har Winterfest, vi har snowboard, vi har wingsuit, vi har paraglide, vi har mountain stories, vi har friend challenge, og vi har live challenge. Det var ikke den som jeg da var ute etter, for å si det sånn. Men vi kan ta i dag da, Explorer. Nei, jeg vil ha noe sånn skikkelig morsom Yeti for Vanessa Magic. Er det noen som har laget den her, kanskje? Det har jo i hvert fall vært kjempegud som noen laget den her. Ok, ja ja, men vi prøver. Halla, score the most er tydeligvis utfordringen. Selvfølgelig, det skal vi klare, vet du. Åh, what a... Oi, bussjøen! Nei. Flyvende dinosaur på vei! Ro deg ned! Oi, det var jo ikke helt meningen da. Herregud, sier meg hvor flink jeg er med det, ja. Herregud, men det her er noe som noen andre har laget da. Det er det jo, vet du, ja. Yeti form Nessa Magic. Jo, det er noen som andre som laget det her. Au, nå hoppet jeg liksom ikke der da. Score the most, ja, vi har ikke score the most på det her. Men skal du forklare det? Skal vi gjøre? Ja, nei, jeg prøver på nytt. Vanessa skal ikke få til å vinne det her. Jeg skal score en ny rekord da. Jeg tar en dobbel her, mens du bare tar en enkel. Hæ, forhold til det. Sånn. Oi, nå hoppet jeg ikke der heller. I alle dager. Ikke der heller. Ikke nok høyde. Ja, det er tullet, ass. Der, ja. Tuller du med meg? Jeg er så dårlig. Ta ski da. Ja, jeg er så her da. Jeg digger det kostymen her, Jeg elsker det kostymen her. Sånn seriøst, jeg elsker det. Dinosauren her er jo bare konge. Steke, fly med en dinosaur da. Au, der vet du. Der da, vi fikk en god start i alle fall her nå. Sånn. Så skal vi opp her. Der er det, nå snakker vi her. Ikke det nå, kompis. Ikke det, dinosaur. T-Rex. Ikke det. Du må være i livet. Sånn. Du må få noe sykere enn det der, kompis. Du må dessverre få noe sykere enn det der. Det er slappt. Åh, for slappt. Men her er slått skålen hennes nå. Her er slått den. Her er sikkert slått den nå, vet du. Jeg håper i hvert fall det. Sånn. Vi får se her nå da. Kom igjen, vi skal ha finished. You stop the ride? Nei! Åh, ok, vi prøver på nytt igjen. Nå skal vi slå av. Vanessa, du er nå utfor her nå. Alright, super drop for stoppet. Det var super nice. Kan du drive på meg, kompis? Kan du drive på meg? Legg deg ned og ta 100.000 push-ups! Ja. Sånn, ja. Bone Collector Rookie. I bensamler. Oh, hva er det? Jeg fikk en ekstra liten hopp der, gjorde jeg. Rett før hoppet, skulle du se. Nei, what? Jeg hoppet! Jeg hoppet, men jeg registrerte ikke at jeg hoppet. Kødde du med meg? Det er sånne enkle ting, altså. Enkle ting på å spille her. Det er sånn... Åh, irriterende! Det er sånn tilrettelagt for andre personer, men ikke meg. Sånn. Der, ja. Nå. I alle fall, bra hopp. Ja da, nydelig. Kjør jeg på, Brysjan. Sånn, ja. Nei. Ikke bra opp til det her, nei. Ikke bra. Sånn, og så nummer to. Nydelig. Kjør jeg på, leke. Det der da, der. Jeg klikker opp. Vil ikke opp. What? Jeg blir frustrert. Seriøst, jeg blir gal i hodet mitt. Jeg klikker på knoppen, men vil ikke opp. Polske rabona! Jeg klikker på knoppen nå, men det går ikke. Alt går ikke i dag. Nei, vet du, jeg gir ikke meg. Jeg orker ikke, jeg gir ikke meg. Så seriøst gjør det. Polske Rabona! Her da. Fin landing. Nydelig. Sånn. Oppe. Nei, hvorfor tar du driks da? Ikke nok høyde! Jeg var jo høyere mot Everest, jo. Der da, nå hopper du ut igjen. Jeg hopper ikke igjen. Hva er greia med spillet her? Jeg har ikke gitt. Sånn, helt seriøst, jeg klikker. Jeg går seriøst opp for meg. Jeg orker ikke. Jeg gidder ikke. Helt seriøst. Nei, orker ikke. Gidder ikke. Det er bare tull. Yeti og Nessa. Jeg sparer meg. Herregud. Åh. Så irriterer jeg meg. Jeg har liksom lommet med høvet, men den er liksom inne der. Follow the rider. I am Arvis, and these are my stories. Shall we begin? Det skal vi ta i øvete. Må ikke gå sånn løyper som er helt mest opp nå. Hva er greia med historien? Summer, I offer
Hva er greia med det dype historien din, kompis? Åh, det var noen kødder i dette høretriks, ja. Det var ikke det, da. Og bremsene i stedet for åpner. Det spillet her har noe mot meg, jeg kødde ikke. Dette er bare ikke mot meg, ass, i det hele tatt. Det vil bare ikke meg vel, dette spillet her. Vet du, du snakker så mye. Du snakker så mye at jeg orket å høre på en gang. Var det noen kødder i det, eller? Der, ja, det var noen kødder. Good timing, også. Sånn. Der, han var litt forspang på deg. Han var litt lengre enn deg. Han var litt lengre enn deg. Du er treg, kompis. Rett i skog igjen. Tullu, jeg hater skog. Hater skog. Sånn, ja. Han sa, hvor skal du da? Det er noen totem-greiene der. Ja. Litt bra dere her, da. Var det ikke noe køyde? Sånn er det seriøst. Åh, jeg orker ikke. Jeg gidder ikke. Jeg rager, jeg kunne ikke. Jeg orker ikke dere her i dag, seriøst. Hopp nå. Du hopper ikke engang når jeg trykker på knappen, kompis. Hopp. Der hopper du. Der hopper jeg. Nei. Åh. Men så krasjer du. Herregud. Ja, hvordan skal jeg komme deg til herfra, kompis? Hvordan skal jeg komme deg til herfra nå? Hæ? Der da, må bare prøve å komme deg opp da. Feil vei, du skal ikke vei. Hvorfor går du? Åh, herregud, det er så dumt. Spill, jeg er så dårlig. Nei, det er så cringe. Åh, det er så cringe. Kan du drepe meg? Hvorfor står du og jukker på scenen? Hva er greia? Åh, spill her er så dårlig. Det er så dårlig. Kan du drepe meg? Hvorfor står du og jukker på scenen? Jeg skjønner ikke. Hvor er logikken da? Hvorfor skal du opp til venstre når du kan gå til høyre? Åh, Gud! Der ja. Sånn ja. Der ja. Fy faen, det er så dumt. Jeg kommer. Jeg kommer nå. I full harmoni. Ja, jeg kommer nå i full harmoni. Ja da, du hoppet en gang, eller vet du? Hopp her. Der ja, hva faen er det her for noe? Hopp her, ja da. Der ja, kjempebra. Dette er egentlig bare jævlig lettis. Kom igjen nå, nå tar vi speedmajestet, skulle du si. Speedboost. Kom igjen nå, og hoppe. Wey! Ikke noe kødde. Også en gang til, Og bang! Ikke noe kødde. Hvilken vei skal vi nå da? Det er bare tur på dine sånne her. Det er en tullesør. Åh, kjør brusjen, kjør! Fort som faen. Kom igjen nå. Kom igjen da! Vindu på vannet, kanskje? Yay! Mountain story complete! Yes! Uten noe som er et problem her! Ja! Herlig! Nå orker jeg å spille her lenger. Fy flate! Vet du? Jeg digger egentlig å spille Steep, men fy flate, steker jeg pannkake! Herre Jesus Kristus på hele korset i Jerusalem! Fy flate, korting! Det er dumt! Det går ikke, vet du! Herregud, det går ikke! Men uansett, jeg vil si tusen takk for at du så episoden her av Steep. Hvis du liker at jeg blir sur, og irriterende, og rage og hele pakket der, klikk på tommelknappen, så det er stupid spot. Gjerne å kommentere, ta gjerne ned og abonner hvis du ikke har gjort det. Så ellers får du ta og følge meg på Facebook, Instagram, og legge meg på Snapchat. Du finner linker i beskrivelsen som gjør dette mye mer lettere for deg, som gjør det kjempeenkelt. Ja! Så ellers får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Gjør vi da? Jo, vi gjør det. Ok? Snakkes da. Ha det bra.